vil jeg ønske velkommen til ekstraordinært kommunestyremøte 3. juni 2019. Vi starter med et opprop. Bård Anders Lange til stede, Siv Helen Sigerstad. Yep. Ole Gerhard Rinø. Knut Nilsen, uavhengig. Mette Karin Jonsen. For Tom Gjertsen møter Knut Bertheussen. For Hanne Skjeldrup møter Linda Breivik. Rune Larsen. For Grete Tønder møter Kenneth Antonsen. Magne Steinholt. Så har Arbeiderpartiet en i manko. Lars Inge Ingebrigtsen møter ikke. Fremskrittspartiet Trond Johansen. Silje Solvang. Høyre Tore Vikedal. Stig Tore Skogsholm. For Terje Hofstad møter Jarle Vang. Per Jektvik. For Rødt Margit Steinholt møter Håkon Sund. Hanne Vik. Senterpartiet, Peter Talseth. For Trude Jektvik møter Erik Jørgensen. Trond Dimmerdal. For Ann-Karin Edvardsen møter Norvald Rudrås. Kyrre Pettersen. For SV møter Erik Berglund. For Venstre møter Hanne Nora Nilsen. Inger Hansen, uavhengig. Da vi 26 stykk, vi 19 faste, og vi 7 varer. Så møtet da vedtaksført. Ikke vi, ja. Beklager. Spørsmål til innkallingen. Til innkallingen, Peter Talseth. Da anser vi innkallingen som godkjent. Så det spørsmål til saksliste. Peter Talseth, vær så god. Du må opp. Ja, ordfører, grunnen til at vi er samlet her i dag, det er jo en stor sak rundt sykehuset. Jeg stusser litt på at den her blir sett til slutt på dagens sakskart, og jeg ønsker egentlig å fremme et forslag der vi behandler den saken først, sånn at vi får en får ta oss den tida vi trenger rundt det som er den grunnen for at vi er i dag, så vil jeg gjerne foreslå at vi behandler den først. Takk. Da kom du med i forkjøpet, Peter Talseth. Jeg hadde tenkt å foreslå at vi flytter den saken. Oppfatter vel det som Peter Talseth og sitt ønske, og hvis noen har noe imot det, så flytter vi sak om sykehus til først i dag. Da gjør vi det. Jeg vil også gjøre oppmerksom på at Hanne Nora Nilsen har søkt permisjon fra AKK13, grunnet reise, og der vil da Arne Langseth møte klokka 1. Jeg har ikke flere permisjonssaker. Til saksliste. Vær så god, Tore Vikedal. Ordfører, vi har jo fått etterskjent en 2-3 saker, og jeg regner med at du setter opp de også på sakslista, blant annet uttalelse til angående Nord Universitet og så videre, at vi får støtte deg på sakslista i løpet av dagen. Takk. Det var godt du minner meg på det, Tore Vikedal. Representantene i kommunestyret har fått tilsendet en uttalelse i morges rundt klokka 8:30 med et forslag til uttalelse fra kommunestyret i forbindelse med høring om studiestruktur nesten. Jeg håper at vi behandler den etter saken hvis det ok. Og at vi også kan gi den et saksnummer på saksliste. Så var det et ønske fra administrasjonen om en orientering i forbindelse med pågående prosjekter i forhold til utbygging, sykehjem, skole fra bygg- og eiendomsavdelingen. Så hvis vi tar oss tid, hvis ikke dagen blir for lang, og hvis kommunestyret ønsker det, så gjennomfører vi en kort orientering med pågående prosjekter. Ja. Da går vi på møtet som som følger. Sak 24-2019, innspill til utredningsalternativ og lokaliseringsinnspill til Helgelandssykehusets samfunnsanalyse og administrasjon, og bedt om å få lov å en kort orientering om hvor vi og hvorfor saken ligger på bordet. Så vær så god, Børge. Mm-hmm.
Ja, ordfører, jeg skal komme kanskje på etter hvert også. Når vi nå har denne saken oppe, så tenkte jeg skulle si litt kjappere om, bakgrunnen. Jeg regner med de fleste er relativt godt orientert og har, søttet seg inn i, sakens realiteter. Men jeg tar bare allikevel helt raskt. Helgeland sykehuset sitt styre vedtok den 30. april at det skulle gjennomføres en samfunnsanalyse. Og i forlengelsen av det så ba de da kommunene om å komme innspill til denne samfunnsanalysen. Etterpå det så har vi på en måte jobbet med denne saken, og vi har også tilknyttet oss ekstern bistand, blant annet fra Oslo Economics som vi har brukt før, og vi har brukt PwC til å få gjort denne jobben i forhold til de elementene som ligger inne. Det var også sånn at regionrådene, altså Sør-Helgeland regionråd og Helgeland regionråd, ba om at denne saken kunne lages i fellesskap. Som da betyr at vi har prøvd å lage en sak som nå går ifra alle de 12 kommunene, som vi har også gjort tidligere i denne prosessen. Kristin, satt du inn i den? Ja. I tillegg til det så har man på en måte brukt ordførere og rådmenn og bedt de om å komme tilbakemeldinger til prosessen i det, underveis da. Her er brevet som kom fra Helgeland sykehuset, der de ba kommunene om å komme med innspill med en relativt kort frist. Og da er essensen i den invitasjonen er at vi inviterer derfor kommunene og fylkeskommunene til å komme med innspill på hvilke tema, skråstrekk, områder som bør inngå, og hvilke strukturmodeller og lokaliseringer som bør omfattes av samfunnsanalysen. Vi ber om korte og konkrete innspill. Altså til samfunnsanalysen. Helse Nord har også nå i på å si, langt større grad kommet på banen. De hadde styremøte nå den 28. mai. Der signalene helt tydelige fra styremøtet er at direktøren og styret kommer til å være mer på prosessen. De kommer til å være tettere på. De var også relativt tydelige nå på hva som skal utredes. Det gjengår også i den, det som ligger på bordet deres i dag. Administrerende direktør Lars Våland sa i styremøtet at han hadde personlig lest alle høringssvar, og han sa også at det var veldig mange gode høringssvar. Det står jo litt i kontrast kanskje til at Helgeland sykehus så tydelig sa at de overhodet ikke hadde lest alle høringssvar, og vi har heller ikke fått noen tilbakemelding på at noen var spesielt god, men det får nå være en annen sak. Det virket også i møtet som Helse Nord var relativt bekvem med bruken av det her aksebegrepet. Altså fordi man så, der også diskuterte det som at det her er et område man ser først kan være naturlig i en eller annen form, uten at man nødvendigvis bør være konkret på et nøyaktig punkt. Det er altså heller ingen andre som har vært konkret og nøyaktig i så måte. Så det var, virket som at det var helt uproblematisk. Vi har også sett at Hemnes nå er ute av prosessen. Så de er da plukket bort og er ikke lenger et alternativ og skal ikke være noe videre utredning på. Frem til nå så er det også sånn at den eneste utenom oss som har behandlet frem til nå er Hattfjelldalen. De har behandlet det som ligger på bordet og er enstemmig. De øvrige behandler stort sett administrativt. Jeg tror kanskje at en kommune som behandler det i dag, men det er jeg ikke helt sikker på. Men utover det så blir det behandlet administrativt, og sånn sett så er det det som ligger på bordet som er vedtatt, og som blir sendt inn til sykehuset i dag, som da er frist. Skal vi se. Det vi har tenkt å få, og som ligger nå på bordet, som vi ønsker å få belyst, er følgende. Og det her er jo langt bedre utredet når dere leser saken, ikke sant? Men det er det her
jobben her. Vi har også brukt ekstern hjelp til å få gjort, sånn at vi mener at vi skal ha fått inn det meste av det som faktisk bør sees på i det her. Og det fremstår som et relativt godt begrunnet tilbakemelding til sykehuset. Men det er klart, det som går på, det er selvfølgelig det med konsekvenser for pasienten. Og det går på by- og regionsutvikling, ikke sant? Næringsliv, befolkningsstruktur, infrastruktur, de tingene der som selvfølgelig vil være vektige i det her, og som vil slå litt forskjellig ut, alt etter hvor vi er. Transport, klima, virkninger for stedet hvor nytt sykehus blir etablert, og ikke minst virkninger for øvrige byer og tettsteder. Altså, hva skjer hvis du også ikke får et sykehus? Folkehelse, vertskapskommunens kapasitet, beredskap og samfunnssikkerhet og avbøtende tiltak er ting som vi mener er viktig å få belyst i en sånn samfunnsanalyse. Alternativene som skal da sees på. Da er det altså det såkalte nullalternativet som er øverst. Det er nåværende struktur. Plan- og bygningsloven er klar, altså det er lovmessig bestemt at nullalternativet skal utredes. Så det som ligger i dag skal utredes, konsekvenser av det. I tillegg så har vi den såkalte 2A-varianten, der du har stort akuttsykehus, enten i Alstaug, Leifjord, Vefsn eller Rana, med tilhørende DMS. Ja, sant. De kommer her da, med Alstaug, med DMS i Brønnøy og Rana, Leifjord, Brønnøy og Rana, Vefsn, DMS, Brønnøy og Rana, og Rana med DMS i Brønnøy, Vefsn og Alstaug. Det er de tingene som utredes, som vi anbefaler. Og så er det jo sånn, og her har jo vel både ministeren og også Helse Nord vært tydelig, det er såkalt 2B1, det er med. Altså et stort og et lite akuttsykehus. Det er et alternativ som i utgangspunktet ingen av høringssvarene anbefaler. Det er ikke anbefalt noe faglig, og for så vidt ikke vært et alternativ som har hatt noe særlig tilslutning. Men det er med. Det som vi nå prøver å skrive noe om i det som ligger fremfor dere nå, er at hvis 2B1, altså stort og lite akuttsykehus, skal være med, så må det fremgå veldig tydelig hva innholdet i de sykehusene er. Altså, hva er i det store, og hva er i det lille? Det må man si noe om. Det er for eksempel ikke sånn at, at du kan si at vi ikke skal ha akuttkirurgi. Det mener vi, da er vi på et helt annet sykehus enn det vi tror er å anbefale, og mener å anbefale. Så fødeavdeling og akuttkirurgi er to vesentlige elementer i et sykehus, der du skal ha to sykehus, men begge må ha de tingene. Skal vi se. Yes. Det er også sånn at de her to regionrådene har i sør, altså Sør-Helgeland og Helgeland regionråd, har bedt om at det oppnevnes en kommunal referansegruppe. Det håper vi, og det er også tatt inn her, og ligger som en del av dokumentet, at man ber om at det skjer, sånn at kommunene kan være med i prosessen, og på en måte være på prosessen. Så er det liksom da, hva er det vi skal svare på her i dag? Vi skal svare på to ting. Det ene er altså da innspill på tema, som jeg sa i sted, og områder som bør være med i denne samfunnsanalysen. Og vi skal peke på lokaliseringer som bør omfattes av denne samfunnsanalysen. Vi skal selvfølgelig ikke nå ha noen avstemning av hvor sykehuset skal ligge. Men vi skal altså legge til rette for å få gjort en analyse av de forskjellige alternativene og hva det vil bety for samfunnet. Altså uansett hvor dette skal bli igjen, så er det for våres del da en analyse av hvordan vil det her slå ut for Alstahaug i forhold til de her parametrene, og ditto for de andre. Det er det som er oppgaven nå. Vi skal ha en analyse på det og lage et bedre grunnlag for å fatte en beslutning senere. Etter min mening så er det viktig at vi nå prøver å stå sammen som vi har gjort, og vise at en enighet rundt de her tingene her. Dette er elementet som er viktig for
for alle å få belyst. Vi må belyse alle, helt på å si, potensielle lokasjoner, hva det skulle være, for å gjøre en sånn her analyse viktig. Vi kan ikke her nå foreslå at vi ikke skal ha med sånn eller sånn. Det vil være utover det som Helse Nord og de har sagt, og sykehuset, Helgeland sykehuset selv. Så det ligger i bunn, og det må vi på en måte forholde oss til. Og jeg tror at det som nå ligger på bordet ivaretar for så vidt, selv om det er flere synspunkter på hva som er den beste løsningen, så tenker jeg at den som ligger på bordet nå ivaretar for så vidt alle sine interesser. Jeg kan ikke se nå at ikke vi ivaretar alle varianter og synspunkter stort sett har vært på, fordi man er såpass tydelig på at man snakker om Alstahaug, ikke sant? Og om det nå er sånn eller sånn, så vil det uansett bli belyst. Så jeg tror at det her dokumentet som nå ligger, skal være relativt greit å sende inn, og det er på en måte turet kommer til å ivareta oss på en god måte. Men der får dere ha en diskusjon på. Så tror ikke jeg bruker noe mer tid nå. Nå skal jeg bare, måtte, hvis det er spørsmål, så skal vi svare og eventuelt fylle ut. Men det her er i hvert fall det som er lagd, og det er lagd på bakgrunn av ikke minst det som både Helgeland sykehusets styre og Helse Nordsets styre har sagt, og for de som har møtt ministeren og vel signalene fra han også ganske entydig. Så da tror jeg egentlig bare at det sier at det får holde innledningsvis, og så hvis det er, som sagt, er spørsmål, så skal jeg selvfølgelig prøve å svare på de. Takk. Før vi går på debatt, så vil jeg gjøre som vi har gjort tidligere i denne saken og sammenlignbare saker. Jeg tror vi utvider taletiden i forhold til kommunestyrets reglement, sånn at vi skal få en god debatt og eventuell dialog for de som ønsker å bruke litt tid fra talerstolen. Jeg har tegnet meg først. Hanne Vik, Peter Talseth, Knut Nilsen. Et spørsmål til administrasjonen. Det kan du få. Men da tar vi deg fra talerstolen. Men jeg vil gjøre oppmerksom på at spørsmål til administrasjonen, de må være kort og konkret, og før vi går på en debatt av saken. Der, push. Ja. Ordfører, kommunestyret, det var bare spørsmål til administrasjonen. Det ble nevnt i alternativene, så at vi får avklart det før vi startet litt om mer inngående i denne prosessen. Det er det at det er et nullalternativ som ble vist til. Og det som har vært mye fremme i den siste tid, to likeverdige sykehus. Hva er forskjellen? Kan vi få litt definisjon på det? Jeg ordfører. For det første så er det sånn at Sandnessjøen sykehus er ikke et eget sykehus. Sandnessjøen sykehus er avdeling i Helgeland sykehuset. Og har ikke vært et eget sykehus på veldig, veldig, veldig mange år. Det må vi ikke glemme. Sandnessjøen sykehus er en del av Helgeland sykehuset. Nullalternativet er å utrede konsekvenser av å drifte videre som vi er i dag, med den delingen vi har i dag. Og det betyr også at det fortsatt vil i fremtiden vil kunne være endringer, oppgavefordeling, alt det her. Så vi driver det her som ett sykehus med tre avdelinger. Det er det man utreder. To likeverdige sykehus, da har man to sykehus, da snakker vi om Sandnessjøen sykehus igjen. Men det er på en måte ikke med her, for det er på en måte plukket ut. Og det har man vært helt tydelig på, at to likeverdige sykehus, som vi snakker om nå, det er ikke på bordet. Derfor er det heller ikke noe vi ellers har lagt inn i den matrisen, eller foreslått utredet. Fordi man har vært helt tydelig fra alle som er beslutningstagere på det her, at to sykehus er ikke aktuelt. Og det var vel ministeren, ordfører, ganske tydelig på i ordførerens møte med ministeren. Var det et svar? Ja. Ingen flere spørsmål til administrasjonen, da går vi på debatt. Da har jeg tegnet meg selv. Oppfattet Hanne Vik, Peter Talseth, tegnet du Knut? Vær så god. Da går det først opp. Ja. Ordfører, denne saken som vi har på bordet i dag, er vel fjerde gangen vi behandler i kommunestyret. I henhold til planprogram, kriterier og innspill til eksterne ressursgrupper. Den vekker utvilsomt mange følelser hos våre innbyggere. I Alstahaug kommune og
rundt oss. Det etter min mening og erfaring viktig at vi nå hører på de innspillene som kommer. Vi tar med oss innspill som kommer fra publikum, menneskene og innbyggerne som bor i våres kommune først og fremst. Kampen om sykehuset har pågått i mange, mange år. Og det har vært en kime til stadig konflikter og uro som har preget kommuner, innbyggerne og ikke minst organisasjonen Helgelandssykehuset. Det er viktig å presisere, som administrasjonssjefen inne på, det er at de fleste kommunene behandler det administrativt, men også kommunene har vært å behandle det her politisk. Det skulle bare mangle, etter min mening. Det er viktig at politikerne som folkevalgte på vegne av innbyggerne får være med å diskutere fremtiden for Helgelandssykehuset, sånn som vi ser det. Siden jeg begynte på 2000-tallet, så har jeg vært gjennom flere saker rundt akkurat dette her, og vanskeligst var det nok kanskje rundt den såkalte traumesykehusdebatten 2009-2010, som egentlig strengt tatt snakket om det samme som vi snakket om i dag. Hvor det var foreslått at ett av sykehusene skulle ha akuttkirurgisk beredskap og såkalt traumeavdeling. Forslaget endte med at det ble lagt til sides. Og startet på nytt igjen i 2013-2014, og sånn som jeg forstår det, så kommer det fra sykehuset selv. Men begge kampene som vi hadde på slutten av 90-tallet, i forhold til det berømte vedtaket i Fylkestinget, debatten 2009-2010, og det vi holder på med i 2019, bruker stort sett den samme argumentasjonen. De samme argumentene. Demografi, geografi, beredskap, rekruttering, og alle de momentene som vi har snakket om i 4-5 år allerede. Siden der ser Folkeaksjonen for Sandnessjøen sykehus fortsatt på banen. Facebook-siden, støttegruppa for Sandnessjøen sykehus og bunadsgeriljaen skaper et enormt engasjement. Som ikke jeg har vært med på noensinne. Kanskje med unntak av delvis av det vi opplevde på midten slutten av 90-tallet i forbindelse med Fylkestingets vedtak. Det har medført et så stort fokus at nasjonale politikere med statsminister i spissen tar turen til Sandnessjøen for å lytte til folket, få med seg innspillene til sykehuset og ikke minst se hva som foregår. Og for å se på hvilke lokale utfordringer vi står i. Med bakgrunn i alle de her innspillene som er kommet fra statsminister, stortingsrepresentanter fra flere partier, nylig møte med helseminister Bent Høie og Helse Nord sitt foretaks siste styremøte, så ser vi at en modell med to sykehus fortsatt skal utredes. Og for å sitere styret i Helse Nord, styret støtter administrerende direktørs anbefaling om at et alternativ 2B1, stort akuttsykehus med alle funksjoner pluss et akuttsykehus, og inntil to DMS ikke tas ut av mandatet for prosjektet om innramming Helgelandssykehuset 2025 nå. Samfunnsanalysen må foreligge først og vurderes før mandatet for prosjektinnrammingen vurderes endret. Styret presiserer at alternativ 2B1 omhandler et stort akuttsykehus og et akuttsykehus, jamfør nasjonal helse- og sykehusplan. Og for å arrestere administrasjonssjefen litt, så er det ingenting som heter lite akuttsykehus. Dette underbygger nasjonal helse- og sykehusplan, som sier følgende. Stort akuttsykehus har et befolkningsgrunnlag på 60 til 80.000 innbyggere, et bredt tilbud innen akuttkirurgi og andre medisinske spesialiteter. Akuttsykehus skal minst ha akuttfunksjon i indremedisin, anestesilege i døgnvakt og planlagt kirurgi. Setning 2. Sykehuset kan ha akuttkirurgi hvis bosettingsmønster, avstand mellom sykehus, bil, båt og luftambulansetjenester og værforhold gjør det nødvendig. Altså kommunestyret har gjennom tre kommunestyret pekt på det helsefaglige beste for Helgeland. Det vil jeg understreke at det er ett sykehus som helsefaglig og kvalitativt sannsynligvis er det beste for Helgeland. Ulempen er at vi har en geografi, og vi blir ikke enige om hvor et sykehus eventuelt skal ligge.
om du på den ene siden eller på den andre siden av Korgfjellet. Vi har hatt en ekstern ressursgruppe som har pekt på det samme som vi har gjort, at ett sykehus det beste for Helgeland. Men de har pekt på Rana, som selvfølgelig 12 kommuner sør for Helgeland helt uenige, og som ikke til det beste for hele Helgeland. Og det tror jeg samtlige representanter i kommunestyret i dag veldig enige i. Noe som skaper større avstander og lengre reisetid for en stor del av befolkningen på Helgeland. Det lagt frem en alternativskildende økonomisk analyse, som igjen, dessverre, eller nesten selvfølgelig, peker på Rana, som konkluderer i dårlige tal, basert på et grunnlag som ikke vi har fått et svar på hvordan de har kommet frem til talene. Jeg veldig glad for at representant Hanne-Nora Nilsen har brukt mye tid på å finne frem til bakgrunnstalene. Da tenker jeg at det skal vi gå litt inn i. Senest i dag så var hun innom og tok med seg papirene, og jeg tenker at det viktig for administrasjonen og for oss å få et innblikk i. Alta kommune bedt om å komme innspill til tema i samfunnsanalysen. Som administrasjonssjefen var inne på, veldig enkelt, en linje. Hvilke tema, skråstrekke områder, bør inngå, og hvilke strukturmodeller og lokaliseringer som bør omfattes av samfunnsanalysen. Null alternativet, et stort felles, og et sykehus, og en modell med to sykehus. Under vårt møte med Erna Solberg på Sandnessjøen sykehus, ble dette understreket av administrerende direktør. Og det som også viktig å ta med seg, det ble også understreket både i det møtet og møtet som vi hadde med administrerende direktør rett etter møtet med Erna Solberg, som Alstad kommune hadde. Det som nå går videre av lokaliteter og modeller, er det som kommer til å legge opp til de, for eksempel den, den nye alternativskillende rapporten som bestilt allerede fra august og som skal gjennomføres. Samfunnsanalysen kjempeviktig, og det kan ikke bare peke nødvendigvis på Alstahaug. Det må peke på Hald. Det må peke på våres region, våres regionsenterfunksjoner. Hvilke funksjoner i fremtiden vil vi eventuelt få flere, eller vil vi mest? Hvor mange innbyggere vil flytte ifra oss, eller hvor mange innbyggere vil flytte til oss? Det det som samfunnsanalysen skal finne ut av. Og så, for å understreke det som administrasjonssjefen inne på i saksframlegget, og som han konkretiserer nå, da det utrolig viktig nå å konkretisere funksjonene som de forskjellige modellene skal inneholde. Det må vi vite. Det har stor betydning i en samfunnsanalyse i forhold til hvor stort et sykehus skal være, eventuelt hvor lite et sykehus skal være, eller hvor viktig det skal være et. Det viktig at vi som folkevalgte lytter til våre innbyggere. Det vi som valgt til å ta beslutninger på vegne av våre folk. Det vel etter min mening var et betydelig feilskjær når vi ser at folket på Ytre Helgeland gjennom aksjoner som fakkeltog, maraton, t-skjorte og konserter ikke blir hørt. Med bakgrunn i det som jeg har sagt nå, så vil jeg foreslå et tillegg til administrasjonssjefens forslag til vedtak, som for så vidt ikke verken er imot administrasjonssjefens saksframlegg, men for å underbygge det og understreke det. Sitat. Vi har forventninger til at en samfunnsanalyse vil få fram at det vil være store samfunnsmessige gevinster på å styrke Sandnessjøen som regionsenter for kysten og eksisterende transportknutepunkt. Bør være fornuftig og styrke framfor å bryte opp. For at man skal få en best mulig grunnlag for samfunnsanalysen, er det viktig å få en god beskrivelse av en modell med to sykehus, sånn som Helse Nord har bedt om. Sånn som vi ser det, bør en slik analyse legge til grunn at det fortsatt skal kunne være to sykehus med akuttberedskap og fødeavdeling. Vi ønsker ikke at det legges til grunn modell med redusert eller delt beredskap ved ett av sykehusene. Fødeavdeling krever akuttberedskap,
akuttfunksjon forutsetter akutt døgnkontinuerlig beredskap innen indremedisin, kirurgi og anestesi, med tilgang til radiologi og laboratorietjeneste. Med nordnorske avstander må disse funksjonene være en del av det lokale sykehustilbudet. Vi ber om at det presiseres hvilke funksjoner en modell 2B1 vil inneholde, og samtidig en gjennomgang av organisering av DMS, inkludert funksjoner i disse. Takk. Forslaget overleveres. Da har jeg representant Hanne Benedikte Vik. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Ja, jeg ble litt satt ut av det nye forslaget som kom. Jeg ber om at det trykkes opp og sendes ut til oss, så vi får lest det og sett gjennom det, og kanskje tatt et gruppemøte og fått diskutert. Jeg synes at det vi har fått forelagt oss i dag, er et grundig og godt skriv, som sikrer at vi får se flere deler av både modell og det som skal inn i samfunnsanalysen for øvrig. Jeg må bare si da at jeg er nok ikke like optimistisk som kanskje mange er i forhold til samfunnsanalysen. Fordi så langt så har denne prosessen her vært ekstremt styrt. Og jeg er redd for at den fortsatt kommer til å være det. Derfor så er jeg veldig, veldig glad for at det presiseres at samfunnsanalysen skal være uavhengig, skal være komplett, grundig og transparent. For sånn har det ikke vært så langt i denne prosessen. Det som er bra nå, og det har ordfører også nevnt litt om, det er at nå er det ikke sånn at dette er noe som bare foregår på Helgeland. Nå følger hele Norge med på hva som skjer her. Helse Nord, helseministeren, bunadsgeriljaen har vært med på å støtte oss på kartet, og nasjonale medier har vært her i stor grad og dekket, spesielt når Erna var her selvfølgelig. Så det gir jo mer håp om at ledelsen i Helgelandssykehuset skal kjenne litt mer på trykket og vette at vi krever at dette skal være en etterprøvbar prosess. Så har jeg bare lyst til å si helt kort til slutt. 70 av 111 høringsuttalelser som kom i mars gikk inn for Sandnessjøen eller et sykehus sør for Korkfjellet. Det er altså svært, svært mange som har gitt gode svar, som det har vært referert til her, som snakker godt for våres del. Når vi ser på modell, så må vi nødt til å huske på at dette er et sykehus som vi planlegger for fremtiden, 50-60 år frem i tid. Vi er nødt til å ta signaler om rekruttering på alvor i forhold til mangel på helsepersonell, og vi skal skape et robust tilbud for de som bor på Helgeland. For alle på Helgeland. Det er vi nødt til å ta inn over oss. Og så håper jeg at jeg kan slippe å høre kommentarer om at vi som mener at ett sykehus er best, ikke kjemper for Sandnessjøen. Det er klart vi gjør det. Det har jeg gjort i mange år. Det er så tydelig at det er valgkamp. Men nå må dere huske på, vi skal ha pasientene sitt beste, og likeverd for alle, som vårt første mål i denne prosessen her. Takk. Representant Petter Talseth, Senterpartiet. Var det en replikk, Kenneth Antonsen? Var det en replikk? Replikk til Hanne Vik, vær så god. Korte replikker, husk på det. Deretter representant Petter Talseth. Eventuelt svar fra representanten. Til Hanne Nora, ordfører. Ordfører, takk. Ja, til Hanne Nora. Jeg vil bare si at... Representanten heter Hanne Vik. Unnskyld. Representanten Vik, Hanne Vik. Jeg vil bare si at
jeg har lest nesten alt som har blitt skrevet om sykehussaken, og for oss som har kjempet i mange år for at vi skal ha to likeverdige sykehus på Helgeland, så har vi aldri noen gang ment at de som jobber for ett sykehus har jobbet mot Sandnessjøen. Det eneste vi har sagt er at vi risikerer veldig mye hvis vi mister sykehuset på Helgeland, Helgelandskysten. Det er det vi har sagt hele tiden. Så det må bare presiseres at det er veldig flott at ordfører kom med det tilleggsforslaget til det som rådmannen sa, sånn at jeg håper at vi tar med at vi skal ha et akuttsykehus med fødeavdeling videre på kysten. Takk. Ønsker representanten å svare på det? Nei. Peter Talseth til talerliste. Vær så god. Ja, ordfører. Det som på en måte har laget noe av støynivået i denne prosessen, det er egentlig at foretaket og kanskje med helseminister som på en måte har satt i gang denne prosessen, ikke har vært klar på å definere hva man mener med den to-sykehusmodellen som der har ligget alt for mange variabler i det her. Man snakker om et stort med fulle akutt, og man snakker om bare akutt medisinsk beredskap. Man snakker om avstander, man snakker om lokale forhold og en hel masse variabler. Det har i grunnen resultert i at vi har fått et støynivå på Helgeland som egentlig ikke gagner Helgeland. Det har sett naboer opp mot naboer, og vi er faktisk talt så få mennesker på Helgeland, 70-80 000, at vi trenger i grunnen alt sammen, og at vi på en måte i hvert fall snakker om de samme tingene. Og det føler jeg har vært svært krevende i denne saken. Så derfor synes jeg at det forslaget som ligger fra administrasjonen er veldig godt. Det oppsummerer helt kort som foretaket har bedt om, hva vi som folk flest mener med en to-sykehus-modell. Vi snakker om to likeverdige. Det finnes ikke i nasjonal helse- og sykehusplan, men det finnes blant leger, altså i medisinskfaglig terminologi, en bedre beskrivelse av hva sånne sykehus skal inneholde. For det som er også noe av problematikken i det her, det er at når man driver eller får flere avdelinger med sykehus på Helgeland, så går man også inn på en modell der man splitter opp og har delte fagområder med de konsekvensene det også har. Vi vet i dag har vi ortopedien på Mo. Vi vet at tarmkirurgien blir satt under press uavhengig av denne prosessen på grunn av at vi har for få tilfeller på Helgeland til å opprettholde denne funksjonen på to plasser. Vi har spesialiteter som ligger i Vefsn, og stadig med og det er faktisk talt noe av problemet med en stadig eldre befolkning som har sammensatte sykdomsbilder. Man kan ikke heller risikere en variant der hvor at vi som helgelendinger reiser rundt som nomader for å få den hjelpen som vi trenger. Man må i hvert fall ha det med seg i bildet. Er det det vi ønsker? Så er jeg jo helt enig med Hanne Benedikte fra Rødt som sier at jeg tror alle vi som sitter her er vårt ansvar bevisst når det gjelder utviklingen på kysten og i Sandnessjøen. Vi har vel stort sett, vi bruker vel stort sett all vår ledige tid og fritid og arbeidstid i denne saken og prøver etter beste evne å gjøre en jobb rundt det her for å komme fram til en løsning. Det som er utfordrende i det her, det er at det ikke bare er en Alstaug-sak, det er en Helgeland-sak. Det er sånn at vi også må bry oss om hvordan blir det for våre naboer med det resultatet som vi til slutt ender opp med. Så jeg må si at i motsetning til svært mange som prater ned
det samarbeidet som vi har oppnådd blant de 12 kommunene på Helgeland, så er jeg veldig stolt av det samarbeidet som vi har hatt. Vi har vi skulle gjerne hatt Rana med i denne dialogen, men de har en lei tendens til å ende opp med at det som er bra for Rana, er bra for Helgeland. Og det er vel egentlig det vi prøver å si ifra ganske kraftig med å stå samlet, at det er ikke alltid sånn. Og spesielt ikke når det gjelder helse. Så jeg synes fremlegget sånn som det ligger i dag, det har, tatt frem en lokasjon i Leifjorden. Og jeg vil jo også gjøre oppmerksom på det at styret i vårt foretak har et vedtak som sier at Leifjord og i den tiden Hemnes også skulle være med videre, og som resulterte i at forrige administrerende direktør gikk. Styret har også et vedtak som sier et sykehus på Helgeland. Så jeg tror det vil være fatalt for oss å på en måte overse de faktumene. Så jeg registrerer også at Helse Nord nå setter større trekk på foretaket her, både når det gjelder kvalitet på innholdet som de leverer, og når det gjelder tid. De sier at de i god tid før den 25. november skal ha strukturen på Helgeland, så den kan behandles i Helse Nord sitt styremøte i november. Og så er det en annen vesentlig ting. De skiller avgjørelse på struktur og lokalisering. De forutsetter at de skal avgjøre strukturen i november og komme tilbake til lokalisering i ettertid. Så jeg synes at forslagene, eller det oppsettet som er gjort av administrasjonen, er helt i tråd med det som vi har sagt tidligere. Og jeg ønsker egentlig at ordfører trekkes et forslag, for at for meg så virker det mer forvirrende. Det ligger da stort sett det han sier, både som en del av samfunnsanalysen, for det var egentlig, sånn som jeg klarte å tolke det i full fart, jeg har ikke lest det, men er det en mix av samfunnsanalyse og sykehus i det forslaget. Jeg tror man skal skille de spørsmålene, og jeg tror du vil få fram alle de spørsmålene som du stiller i det forslaget der, vil du få fram om du lett administrasjonens forslag ligger urørt. Og jeg synes også at man har et ansvar overfor de 12 kommunene, hvis det ikke er noen vesentlige endringer som er alldeles uspiselige i det forslaget som ligger der, at man fatter likelydende vedtak. Det gir helt tydelige signaler for oss 12 kommunene, hva det er vi mener. Så takk så langt. Representant Knut Nilsen, vær så god. Deretter Trond Johansen, FRP. Ja, ordfører, kommunestyret, vi har en sak i dag som vi skal prøve å være litt mer klar på. Og det er det mange på Helgeland som forventer av oss. Og det tror jeg, uansett om det her er et grunnlag for en samfunnsanalyse, så må vi gi et signal på hva vi egentlig ønsker. Når vi i kommunestyret vedtok for en del tid tilbake at det skulle være ett sykehus på Helgeland, så var undertegnede med på det, i sammen med alle som var til stede, i et enstemmig vedtak. Det som imidlertid det var basert på, og som jeg husker veldig godt, det var basert på de helsefaglige forhold. Når så i etterkant man begynte å se nærmere på det her, så ble det mange andre ting som måtte inn i bildet for å se på hva er det egentlig som menes. Og det er nettopp de tingene som er nevnt i den innstillingen som nå skal den analysen som skal gjennomgås.
både det ene og det andre. Og det har vært et dilemma etter det vedtaket. Nå kommer det selvfølgelig frem etter hvert, men vi har altså en befolkningsgrunnlag på Helgeland som gjør at vi har fordelt ute på kysten her, så vi i flertall. 34.000, ikke det? Som sokna til vårt område. Vi har et sykehus som vi har hatt i mange, mange, mange år, og som har levert tjenester som ligger i toppskiktet i Norge. Det har også vært nevnt av mange. Og det må vi aldri glemme. Og de leverer hver dag kvalitet på sine tjenester. Hver en eneste dag døgnet rundt. Jeg hørte det var en fra en svenske som var uheldig her for et par uker siden og var innlagt på Helgeland sykehus i Sandnessjøen. Han har aldri vært borte i en sånn behandling som han fikk her i Sandnessjøen. Og det må vi ikke glemme når vi snakker om det. Men det som har vært prosessen så langt, det at vi har vært kringsatt av fiender, av politiske fiender. Vi har vært kjørt til veggs med at vi har altså 15-16 000 underskrifter som støtter fullt ut Sandnessjøen sykehus. Vi har en støtteforening. Vi har en bunadsgerilje som går landet rundt. Selv om at de ikke er lite konkret, så har vi i hvert fall en støtteforening lokalt som sier fra at nå må vi være tydelige. Og det er det de ber oss om når vi skal begynne analysen. Og jeg vil ha med frammet at jeg har startet noe valgkamp. Har ingenting med valgkamp. Dette er så viktig at det har ingenting med valgkamp å gjøre. Da skal vi diskutere helt andre utfordringer i våres kommune. Men det blir overgitt. Når at vi hører at det er underskriftsliste som har lagt rundt omkring på Helgeland, som entydig peker på kvaliteten, nemlig på Helgeland sykehus i Sandnessjøen. Underskriftsliste i Brønnøysund med 2600 cirka, ettersom jeg har hørt. Er det i takt med den politiske signalen som kommer fra Brønnøy kommune? Nei. Den politiske ledelsen er uenig. De har gått inn i en allianse med 12 stykk sør for Korgfjellet, som har laget en passer oppsatt. En passer. Som har laget et sentrum på Helgeland. Uavhengig av både det ene og det andre. Som nettopp nå vi skal vedta i dag skal inn i den samfunnsanalysen. Hvor de har sagt at vi blir enige om en ting. Det skal være sør for Korgfjellet, men ikke i Sandnessjøen. Og for oss i kommunestyret i Alstahaug, så er dagen kommet. Vi må si ifra, det her sykehuset skal være. Og jeg må si at jeg er litt overrasket over de ting som kommer fram, og som blir lagt fram fra forskjellige personer. Helt enig med ordføreren i sted. Ordfører Bård Anders, han sa det at vi må komme til en politisk handling. Det skal ikke være en administrativ behandling av denne saken. Det er vi som representerer folket på Helgeland og i nedslagsfeltet her. Det er vi politikere som må ta den støyten. Og nå kommer det. Det har vært mange. Jeg har selv vært ute og sagt ifra hvordan tydelig det må være. Jeg synes at en sykehusmodell inne i en trang fjord er ikke aktuelt. Det er en utfordring som gjør så mye i forhold til både struktur på trafikk, til befordring, til sykebefordring og til ambulansetjeneste som skal tilhøre inn imot det utifra kysten. Derfor så må det være, som ordføreren sier, det må være et sykehus på kysten. Her er det infrastruktur ut imot havet, mot øyene rundt omkring, som sitter og venter på hva sier dere i Alstahaug kommune.
Skal vi hit? Skal vi dit? Vi for lite konkret. Og jeg veldig glad for at vi fikk støttegrupper som satt I gang debatten og fikk se hvordan engasjement det rundt omkring på Helgeland. Ikke bare I vår egen kommune. Og enig med Kenneth Antonsen. Vi har snakket om to likeverdige sykehus, det uaktuelt. Men sykehus skal det være. Og jeg må ha med frabett at det snakk om kjøttvekt det her. Vi må slutte å bruke begrepet kjøttvekt. Vi skal ha et sykehus I Sandnessjøen. Og det snakk om at det blir valg til slutt, så får vi finne ut av det. Da får det bli en skål. Men helt tydelig at hovedsykehuset skal dekke det største befolkningsgrunnlaget. Hvis det blir snakk om en modell med et stort og et mindre sykehus. Rana har en innbyggertall på ca. 26 000 innbyggere. Helt naturlig at dem. Det har vi også krevd. Vi har kommet til å kreve det. De har også et omland. Vi må tenke Helgeland, som en Peter Talseth sier. Ja, vi må tenke Helgeland. Utfordringen blir det uansett. Men de har mindre som soknet til det området. Men får vi den modellen gjennom den samfunnsanalysen som skal gjennomføres nå, så må vi finne ut hva det som den største utfordringen I den samfunnsmodellen. Og da ikke I tvil om at det Sandnessjøen sykehus som må bli det største sykehuset på Helgeland. Vær tydelig. Vi må slutte å være utydelig. Vi har valget nå. Vi må si ifra. Og vi må ta helt klart definisjonene frem. Og det spørres også I det forslaget fra administrasjonen, som helt greit. Vi får svar på alt det vi ber om. Men vi må ikke være tvil om at sykehuset I Sandnessjøen leverer I toppklasse I Norges sammenheng. Og det må vi aldri være I tvil på. Takk så langt. Jeg vil bare understreke at innlegget til Knut Nilsen, jeg tror administrasjonen ikke har pekt på at vi stiller noen spørsmål rundt Sandnessjøen sykehus. Bare sånn for å understreke det. Representanten Hanne Benedikte Vik, det var en replikk til Knut Nilsen. Ja, takk ordfører. Den der må jeg nesten bare ta en liten replikk på. Det altså sånn at jeg må arrestere Knut Nilsen, fordi det her forslaget som ligger her nå utelukket selvfølgelig ikke Sandnessjøen. Da det vel ingen av oss som hadde gått inn for det. Så det ville jeg bare være helt tydelig på. Men det gir et alternativ på aksa sånn at det blir tydeliggjort. Det 15-20 minutter fra Sandnessjøen. Hvis det skulle bli aktuelt, det vil samfunnsanalysen vise. Og da slår man heller ikke hånda av 11 andre kommuner. Hvis 12 kommuner på Helgeland sier vest for Toven, så tror jeg at de fleste skjønner at det veldig fordelaktig for oss. Takk. Ikke replikk på... Replikk på Knut Nilsen, ja. Vær så god, Hanne Nora Nilsen. Ordfører, som kommunestyrepolitikere så fatter vi mange vedtak I løpet av vår periode. Og alle vedtakene som vi får skal være ordentlig saksutredet. Dette hjemlet I kommuneloven. Jeg blir jo derfor litt overrasket at en garvet politiker som han Knut Nilsen nå trekker konklusjonene før en sak egentlig ordentlig utredet. Og det her med samfunnsanalysen, det jo snakk om en av 7 beslutningsdokument underlag for den endelige beslutningen som Helgeland sykehuset skal ta. Jeg også litt skuffet fordi at når vi I lang periode har mast om
at vi skal inkluderes i prosessen, vi skal takes med, vi skal ha muligheten for oss å komme med innspill. Og når Helgeland sykehuset gjør det, de har ikke trengt å gjort det, men når de gjør det, så kan ikke vi møte opp og gi et tilsvar med å si at ja, vi skal ha sykehuset i Sandnessjøen, for jeg vil det. Ja, jeg vil ha sykehuset i Sandnessjøen. Og jeg mener det er det beste, men jeg kan ikke dokumentere det. Men kanskje når vi har fått de her undersøkelsene og rapportene, så har vi muligheten for å kunne dokumentere det. Og da går det på det her med oss som politikere, at når vi fatter et grunnlag, så skal det fattes på et godt faglig og dokumentert grunnlag. Helgeland sykehuset skal få lov å gjøre det, og jeg håper vi også gjør det når vi fatter våres vedtak. Takk. Korte replikker. Jeg ønsker representanten Nilsen å svare på noen av replikkene. Nei, da er det representant Trond Johnsen, FRP. Vær så god. Deretter har jeg Stig Tore Skogsholm fra Høyre. Ja, ordfører. Lett meg gjøre det helt klart med en gang. Altså, FRP, vi er imot mer sentralisering av sykehustjeneste. Det vil si, i dag har vi to sykehus, akuttsykehus på Helgeland, det er Sandnessjøen og Rana. Mosjøen har ikke lenger akuttsykehus. Og noe mer sentralisering, det ønsker vi ikke. To av alternativet, et sykehus på Helgeland, er vi helt imot. Så spør de som har hørt på fagfolk, for det er fagfolk som har startet denne diskusjonen. Det er ikke folket, det er ikke politikere. Men nå er det på tide at vi sier fra. Og det er mitt spørsmål. Og jeg er ikke i tvil om at et stort sykehus kan være kanskje det beste faglige. Men geografi, areal og avstander gjør Helgeland spesiell. Helgeland er 50% av Nordlands areal. Vi er en tredjedel av befolkningen i Nordland. Og vi da skal ha ett sykehus på 50% av arealet i Nordland. Det er for meg helt meningsløst. Og så er spørsmålet mitt. Hva skal de ha på Mo? Hvis vi plasserer ett sykehus i Sandnessjøen? Jeg vil gjerne ha svar ifra noen. Hva skal de ha på Mo? Så blir det sagt en del om at valgkamp er startet. Ja, hvis det her jeg skal bli beskyldt for at det driver valgkamp, så sier jeg det. Jeg står for to sykehus, og det her er partipolitikk. Det er hvordan vi vil ha samfunnet i fremtiden. Hvordan regionen og regionene og Helgeland skal utvikle seg. Vi skal tiltrekke næringsliv, befolkning, folk som ønsker å flytte til Helgeland. Det gjør vi ikke med krig og krig om alt. Vi skal ha gode helsetilbud, og det vil vi få garantert med to akuttsykehus på Helgeland. Så snakkes det om stort akuttsykehus. Nå skal jeg fortelle hva det er for noe. Bodø er stort akuttsykehus med utvidet spesialiteter. Det er det det er. Nå snakker vi om minimum, altså akuttsykehus, definert i sykehusplanen. Helse Nasjonal sykehusplan. Og det er noe helt noe annet. Og det er det vi snakker om, og det er rom for på Helgeland. Og så blir det sagt at vi ønsker at kommunene skal bli invitert i det videre arbeidet. Og det håper jeg at vi vil bli. Og det håper jeg at det er politikere. Politikere med litt forskjellige syn ifra Alstahus som kan delta på det videre arbeidet. Og hvis det er noen som tror at det finnes en politiker i Norge som er født i dag, som vil legge ned Rana akuttsykehus, så tror jeg de tar fullstendig feil. Derfor så underbygger det at vi må ha to sykehus, akuttsykehus, på Helgeland. Og så forundrer det meg
Hvorfor skal det bli bedre rekruttering med å plassere et sykehus i Leifjord eller en aks eller enn det i Sandnessjøen? Når rapportene sier at det Mo i Rana, for det den største befolkning som vil rekruttere, det mer urbant. Det det som vil rekruttere til spesialiteter i fremtiden. Hvorfor det da så tro på at Leifjord vil komme seg veldig godt ut i forhold til Sandnessjøen? Nei, Sandnessjøen sykehus skal bestå med akutt, som akutt sykehus. Og jeg har full forståelse for at Mo i Rana også bør ha de tjenestene. Så får man diskutere fordelingen av det. Men som sagt, det her er partipolitikk, og det er politikk, og det er det vi er kommet til nå. Ellers er jeg helt enig i det som er lagt fram som grunnlag til det vi skal vedta i dag. I tillegg så vil jeg støtte det som ordføreren har lagt fram. Det var et meget godt forslag. Takk. Replikk fra Peter Talseth. Forstod det sånn, Inger Hansen, at du tegnet det? Replikk, Peter Talseth, vær så god. Ja, ordfører. Nei, jeg hører jo at representanten fra Fremskrittspartiet etterlyser forklaring på en del plasseringsalternativer, og jeg merker meg jo at Fremskrittspartiet på fylkesplan har sagt noe rundt det her. Og jeg tror det også er veldig viktig at vi får med oss nå til høsten, egentlig hvilken innflytelse har vi på det som blir gjort i fylket, og det som blir sagt over våres region på fylkesnivå. For det er også svært viktig. Så vil jeg jo bare si, ettersom du spør hva som er fordelen med å legge det i Leifjorden, og det er jo det som egentlig er det som folk definerer som noe av det viktigste. Det er akutt tid, transport. Det er ikke så mange plasser vi har som er kystnært som rekker 82% av befolkningen med en times transporttid. Og det er betydelig bedre eller ikke vi har i Sandnessjøen, og betydelig bedre eller de har på Mo, og betydelig bedre eller de har i Vefsn. Derfor er det et interessant alternativ som i grunn fortjener i utgreiing om er det det vi søker etter. Representant Stig Tore Skogsholm fra Høyre, vær så god. Takk, ordfører. Sandnessjøen er et av Nordlands mest sentrale regionsentre. Vi har stor trafikk inn og ut. Det er bare Bodø som har noe flere passasjerer over kai per år. Vi har en enorm handel per innbygger, som muliggjør en langt større servicenæring enn vi selv har innbyggere til. Vi har mange gode tjenester som er med på å legge til rette for at folk kan bo godt i våre steder av regionen. Og skal Sandnessjøen bestå og utvikle seg, så må vi fortsette å ha det. Det er derfor vi slåss for alt fra veistasjon, studiesteder, tingrett, og det er også et veldig viktig element i sykehussaken. Derfor så er en samfunnsmessig konsekvensanalyse et veldig viktig instrument for oss. Sykehuset er en helt sentral institusjon. Foruten at et godt helsetilbud kan bety forskjellen på liv og død, så er det også sånn at folk må ha solide og gode arbeidsplasser, og en mer solid og god arbeidsplass enn Sandnessjøen sykehus er derfor mer vanskelig å se for seg. Derfor tiltrekker sykehuset seg også arbeidstakere fra alle våre nabokommuner, og tar således en enda større plass som selve trekkplasteret i vår region. Nå skal vi få en samfunnsmessig konsekvensanalyse som skal vise hva de forskjellige modell- og lokaliseringsvalgene har å si for Helgelands i fremtid. Da er det viktig at alle aktuelle modeller blir utredet, slik at vi har en god nok kunnskap for å treffe de her helt avgjørende beslutningene. En fare med å ha for mange alternativer i en utredning er at den kvalitative verdien av hver analyse blir svekket.
Men vi ser det likevel som vesentlig at det kommer fram tilstrekkelig kunnskap om alle relevante alternativer. Det er en selvfølge at lokaliteter i Leirfjord utredes, men det er like selvfølgelig at vi får utrede et stort sykehus i Sandnessjøen og på Morana, sånn at vi får synliggjort de samfunnsødeleggende konsekvensene en sånn beslutning vil medføre. Ordføreren var inne på det folkelige engasjementet som denne saken har vakt, og det er ikke rart at folk slår ring rundt sykehuset vårt. Jeg vil tro at alle som sitter her i dag har vært med på en eller flere markeringer. Og nå vil jeg si noe til de som kanskje sitter og ser på. Det finnes ingen politikere i denne salen som ikke jobber og brenner for Sandnessjøen sykehus. Våre syn de kan være forskjellige, men målsettingene er de samme. Debatten er av og til hard, men vi må ikke mistro våre medmennesker, enten de er folkevalgte eller ikke. I denne anledning så har jeg også merket meg at den kanskje mest symbolsterke og klareste folkeaksjonen vi har hatt, blir redusert til en gjeng kvinner i Ulstak av en av regionens lokale aviser. For de her kvinnene i Ulstak, de har satt fingeren på noe helt vesentlig i våres debatt, nemlig funksjonen. Stort akuttsykehus, det er ikke noe som heter lite akuttsykehus, likeverdig eller likestilt. Alt koker ned til hva sykehuset eller sykehusene skal inneholde. Hverken Sandnessjøen eller Mo i Rana har i dag et stort akuttsykehus. Ikke engang Hammerfest har et stort akuttsykehus. Men har sykehuset fødeavdeling, så følger det med så mye annet at det kan bli et bærekraftig sykehus for fremtiden. I saksfremlegget så bes det om at to sykehusmodeller tas ut av analysen. De faglige argumentene som sier at et akuttsykehus uten kirurgisk akuttfunksjon helt klart er utilstrekkelig, både for Sandnessjøen og for Mo i Rana, de skal vi lytte til. Og der må gjerne denne analysen utrede og dermed bekrefte for min del. Men enda viktigere er det å definere et tilstrekkelig akuttsykehus, slik at vi får utrede en to-sykehusmodell som tross alt kan fungere. Det bør være positivt at vi søker denne typen kunnskap, og vi vil gjerne se nærmere på ordførerens tilleggsforslag. Jeg foreslår at ordføreren gir anledning til at vi kan ha gruppemøter i den saken, så sier jeg takk så langt. Da refererer talerlista så langt. Jeg tenker at vi har Erik Berglund, Ole Gerhard Rinø og Inger Hansen før vi eventuelt tar en pause og eventuelle gruppemøter. Hvis jeg oppfatter forsamlingen korrekt, det gjør jeg. Erik Berglund, Sosialistisk Venstreparti. Vær så god. Deretter har jeg Ole Gerhard Rinø, Arbeiderpartiet. Ja, ordfører. Jeg vil gjerne også slutte meg til det inntrykket forstår at de fleste av oss sitter med. At det er positivt at vi får en samfunnsanalyse som kan belyse en del av de tingene vi har etterspurt. Jeg vil også rette en honnør til Hanne Nora og den jobben som hun har gjort i forhold til å få denne prosessen belyst. Det jeg tror er viktigast for oss nå i tida fremover og med den samfunnsanalysen er at vi alle sammen er på. Vi spiller inn mange innspill. Mye av det er fornuftig. Jeg tror mange av de her tingene vil peke på og synliggjøre behovet for et sykehus i Sandnessjøen på kysten. Og i prosessen videre så er det viktig for oss at vi passer på at en del av de kriteriene vi peker på ikke blir luket bort også, for at vi skal ha en samfunnsanalyse som er kvalitativt god nok til at vi kan gjøre beslutninger på bakgrunnen av det. For vi må ha i fokus at vi skal ha et godt helsetilbud for et likeverdig helsetilbud for alle på Helgeland. Samtidig så er det klart at de samfunnsmessige konsekvensene som vi allerede ser for kysten, for hele regionen vår. Og selvfølgelig, når vi putter inn den høringsuttalelsen vi skal se på senere i forhold til universitet, høgskoleutdanning, de konsekvensene her er så store at det vil være nyttig for oss å få synliggjort det. Men vi må ha et tallgrunnlag på det, og det skal vi være på.
Så tenkte jeg kanskje jeg skulle minne meg på hva som kunne, som har vært med og lagt grunn til at vi har den prosessen i dag. For det er litt interessant at... Beklager, men kan jeg be representanten prate litt i mikrofonen? Jeg får noen tilbakemeldinger på at du høres litt dårlig. Du høres litt dårlig. Vær så god. Ja, ja, men da skal jeg prate nærmere. Ja. Eller høyere. Ja, men det er... For det er litt interessant i forhold til det Trond Johansen snakket om. Med politiske prosesser og ta det opp på noen nivå. For hva er det som har gitt grunnlaget for at denne prosessen foregår? Og det vil jo peke på helseforetaksmodellen som FRP i lamme Høyre og Arbeiderpartiet var med å innføre i 2002. Nå kommer denne prosessen til å gå. Og vi, det er den vi må ha fokus på. Vi har en høringsuttalelse som skal si noe om hvilken lokalisering vi ønsker å ha med, og hvilke kriterier vi ønsker å ha med i den samfunnsanalysen. Så får vi tro at det, åpenheten og referater fra møter og forskjellige sånne ting kan gjøre at vi kan være informert om hvordan prosessen går videre. Takk. Tusen takk. Ole Gerhard Rinø, Arbeiderpartiet, vær så god. Deretter Inger Hansen. Etter Inger Hansen tar vi en pause. Ordfører, kommunestyret. Aller først, som jeg også får si, da, at jeg synes det er et godt saksframlegg som er lagt frem av administrasjonssjefen. Der han er det ivaretar ulike lokasjoner og modeller på en veldig god måte. Så at vi kommer til å få gode innspill, da, tror jeg, på de ulike lokasjonene som er. Og altså, når det gjelder det 12-kommunesamarbeidet som har vært, så er det jo sånn at det har vært verdifullt, og så får vi... Altså, vi står jo i lag i forhold til det innspillet som kommer her med dem, og det kan vi også legge merke til. Vi vet også i forhold til de enkelte modellene som ligger, eller enkeltsykehusene, så Sandnessjøen sykehus er et veldig godt alternativ i den prosessen som går videre her nå. Jeg for min del er veldig opptatt av resultatet av samfunnsanalysen. Nå vet vi at det er et firma som skal gjøre denne jobben som er eksternt, og det er veldig, veldig bra. Det virker som at de får god tid til å gjøre den jobben der, for det er ikke enkelt å drive samfunnsanalyse. Vi får håpe og tro at vi får ut resultatet vi ønsker, og det er et omfattende arbeid vi skal i gang med. Og da får vi gjøre sånn som han Eirik sier her, at vi må prøve å være på alle sammen. Jeg har lyst til å trekke frem ett punkt i den samfunnsanalysen, og det handler egentlig litt om beredskap og samfunnssikkerhet. Punkt 7. Hvis vi tenker oss at det skal altså være en beredskap både for innland og utland. De har samme behovet i Vefsn, i Rana, som vi har på kysten. Det må være en beredskap. Vi må, altså, tenk på hva som skjedde på Lærdal for noen år siden. Vi kan også gå ned og så kan vi kikke litt på hva som skjedde på Folla med det turistbåten som var der. Det er klart at beredskap er utrolig viktig. Nå er det heldigvis sånn at vi har få ulykker, og det skal vi være veldig glad for, men vi har en beredskap. Og så på samme måte så har vi et forsvar, men vi har ikke krig. Og så står det ett punkt til der, som, når det snakker om å være på i denne prosessen, så må det være viktig for oss at en nedsettelse, altså en kommunal referansegruppe i forbindelse med dette arbeidet. Det er utrolig viktig. Altså, det vil lette arbeidet vårt, vi vil føle at vi får medbestemmelse, vi får påvirkning på en annen måte. For til syvende og sist, så skal vi tenke på at det er kun noen få høy som skal ta denne avgjørelsen. Det skal ikke opp i Stortinget. Det er altså en helseminister som skal ta den avgjørelsen sammen med noen få andre mennesker. Og da er det viktig at vi får være med så mye som vi bare kan. Det vil være et argument for oss i forhold til den kommunale referansegruppa. Det var det jeg hadde på hjertet i denne saken her. Takk. Takk. Inger Hansen, vær så god. Der skjønner jeg. Greit. Ja, kommunestyret. Jeg synes det er veldig bra og viktig også å få med den tosykehusmodellen i når vi nå snakker om struktur i henhold eller i forbindelse med samfunnsanalysen. Jeg tror det er en risikosport å satse bare på ett stort sykehus og satse på ett kort.
og to fullverdige akuttsykehus med fødeavdeling vil dekke behovene på Helgeland på en veldig god måte, mener jeg. Helgeland består av fire by- og byregioner og er større enn mange norske fylker. Og risikobildet tilsier at Helgelandskysten må ha en beredskap knyttet til skipsfarten, offshore-næringa, og også øyfolket selvfølgelig. Men det samme sier jo disse på Mo, at de må ha en beredskap i forhold til sitt industrimiljø der oppe. Ja, så som dere forstår, så kommer jeg til å støtte det tilleggsforslaget til ordføreren. Det gjør jeg, men jeg har også lyst til å snakke litt mer om de momentene som skal inn i samfunnsanalysen. Det har det ikke vært snakk om i det hele tatt her. Jeg er ikke helt enig i hverken rekkefølge, ja det betyr kanskje ikke så mye med rekkefølge, men jeg er ikke helt enig i de momentene, og jeg vet ikke om jeg skal legge ved et nytt forslag da, det får vi ja, komme tilbake til, men jeg er faktisk litt usikker på om vi skal ha med det første punktet som går på konsekvenser for pasientene, for det er ikke det samfunnsanalysen ber om i det hele tatt. Det skal jo tas hånd om av andre utredninger. Jeg kan lese opp de momentene, eller de temaene jeg vil ha belyst. Det er 1. By- og regionsutvikling. Strekpunkt næringsliv, arbeidsmarked, sysselsetting og kompetanse. Befolkningsstruktur og utvikling i bosettingsmønster. Infrastruktur og byutvikling. 2. Beredskap og samfunnssikkerhet og branntjeneste. 3. Den er ny. Utdanningsmuligheter, universitets- og helsefagtilbud. 4. Kommuneøkonomi, boliger, kultur- og fritidstilbud. 5. Samordnet bolig, areal- og transportplanlegging. 6. Miljø, bærekraft, energibruk. 7. Folkehelse. 8. Beredskap og samfunnssikkerhet. 9. Avbøtende tiltak. Jeg var også veldig usikker på det her med skole- og barnehagebehov. Det kommer vel inn under det vi kaller nå punkt 1, altså infrastruktur og byutvikling, vil jeg tro. Gjør det det? Er det innforstått at det ligger innenfor infrastruktur og byutvikling? Ja, jeg synes ikke det stod der, men ja, greit. Men jeg er usikker på dette. Hvis jeg fremmer forslag om en litt annen struktur, eller om et nytt punkt og litt annen rekkefølge på de punktene, skal jeg fremme et eget forslag på det skriftlig. Ja, da kommer jeg til å gjøre det. Takk. Så har jeg fått to som har tegnet seg, Hanne Bedrikte Vik og Erik Berglund, men jeg tror vi tar en pause så langt navnene deres står til oppstart. Direkte spørsmål til forslaget. Vær så god. Ja, takk ordfører. Jeg vil gjerne bare ha en klargjøring på hva som egentlig menes med forslaget til ordfører. Når det står i det saksframlegget vi har i dag fra administrasjonen, så står det altså alternativ 2B1 med et stort og lite akuttsykehus har ingen tilslutning i høringsuttalelsene, og det argumenteres aktivt imot en slik løsning i noen uttalelser. Dersom to sykehus på Helgeland skal utredes ytterligere, mener kommunene mandatet må endres og inneholde følgende forutsetninger. To likeverdige store akuttsykehus, begge med både fødeavdeling og akuttkirurgi, plassert i Moirana og Sandnessjøen. Psykiatrisk senter og rusbehandling samt administrasjon for helseforetaket flyttes til Mosjøen. Så hva er det som ikke er det ordføreren mener i dette forslaget her? Takk.
Ordfører, som jeg var inne på I stad, jeg vil, altså, min påstand at forslaget til vedtak presiserer det som står I saksomlegget. Understreker det og presiserer. I tillegg så bruker jeg ikke ordet likeverdig sykehus. Det står også I forslaget, sånn som det beskrevet. Jeg ønsker at en 2B1-modell får konkretisert funksjoner. Det kjempeviktig, og jeg unngår å bruke ordet likeverdig. Ettersom at det ikke brukes I nasjonal helse- og sykehusplan. Takk. Da hever vi møte og tar en pause. Vi tar en pause I 15 minutter. Yes. 10:30. Det forstår jeg som at det var Høyre som var bedt om et gruppemøte.
Okay, da ber jeg om at vi kommer på plass. Før pause så tegner Eirik Berglund seg, og vi fortsetter der, og folk må gjerne begynne å tegne seg, men jeg tenker at eventuelle andre gangs tegning vil ikke få 10 minutter, da tror jeg vi begrenser oss til inntil 3 minutter. Eventuell andre gangs tegning. For nå tror jeg vel mange har fått god tid til å sakre meg. Takk. Ja, ordfører, jeg skal være raskere denne gangen. Ingen nærmere sånn at dere hører hva jeg faktisk sier. Ja, nei, jeg tenkte bare skulle påpeke en del punkter for ressursgrupper. Den mye omtalte ressursgrupper. Med utgangspunkt i et sykehusmodell, så hadde jo anbefalt Mo. Men de holder på å si andre valget deres er jo Sandnessjøen. Det skal vi ikke glemme av. At i den videre prosessen i forhold til det der. Samtidig så skal vi også ta med oss at det var et flertallsvedtak i Stortinget i mai i fjor, om at det ikke skal legges ned flere fødeavdelinger her i landet. Og det er klart, med de avstandene vi har her, så er det bekymringsverdig dersom at vi skulle få færre fødeavdelinger her. Og der kommer vi også inn på det med to-sykehusmodellen, for det er... Det vi skal passe på er altså hva et sykehus er. Hva er det de her tingene? Og det er jo flere inne på også. Det er ikke nok at det står sykehus på et skilt utenfor bygget. Altså det er innholdet som er viktig. Og det må vi ta med oss. Så jeg tror vi skal ta oss og la... Vi i SV kommer til å gå for det forslaget sånn som det ligger i forhold til den enigheten som er. Men det er gode aspekter som ligger der som vil få belyst saken godt. Og i forhold til ordførerens forslag, så tenker vi da at det er det som ordføreren etterlyser, sånn som vi tolker det skrivet som er foreslått, så dekker det ordføreren ber om i det. Så derfor vil vi gå for skrivet som det foreligger. Takk. Med vi, så jeg snakker jo for samtlige representanter for SV i kommunestyret. Det var en vektig presisering, takk. Det hørtes ut som en politimester i Finnmark. Vi har hatt julebord. Da er det sånn at jeg har ingen flere på taleliste. Jeg vil først... beklager. Jeg vil først bare få gjort oppmerksom på forslag fra sak 24 fra Inger Hansen. Det er vanskelig å gjøre noe med... holdt på å si, saksframlegget. Vi kan ikke gå inn og endre saksframlegget, det ser jeg vanskelig. Så det må bli et eventuelt tillegg til administrasjonssjefens forslag. Sånn ser jeg oppfattet det. Det er vanskelig for oss å eventuelt gå inn i endring av saksframlegget. Inger, vær så god. Ordfører, kommunestyret, jeg ser problemet. Jeg hadde bare lyst til å presisere de momentene jeg mente var viktig å få med. Og jeg ser også behov for at vi klarer å enes om en felles uttalelse i dag. Så jeg trekker forslaget for å gjøre det enklere. Tusen takk. Da er det sånn at vi har Stig Tore Soksholm, vær så god. Tell talerlista.
Ordfører, på bakgrunn av gruppemøtet som har funnet sted, og også den viljen overhengs, eller overordnet viljen til å finne en enighet, det vil være en veldig stor styrke at vi både står ihop med de øvrige 11 kommunestyrene, eller de øvrige 11 kommunene, skal jeg si, og at vi står ihop her i det her kommunestyret. Så har vært bedt om å prøve å komme opp med en alternativ tekst som sammenfatter litt av det som ordføreren var inne på i sin i sitt tilleggsforslag. Så jeg tillater meg å fremsette her og nå, og så håper jeg at det kan at vi eventuelt, hvis det er gangbart, kan gå for det i stedet for ordførerens forslag. Og det er lyder som følger. Det er viktig at det i den samfunnsmessige konsekvensanalysen presiseres hvilke funksjoner en modell 2B1 vil inneholde. Kun slik vil det være mulig å ta samfunnsmessig stilling til konsekvensene. Likeledes vil det være vesentlig å peke på lokalisering av alle alternativer. Punktum. Takk. I forbindelse med forslaget så gjør jeg det veldig enkelt. Jeg trekker mitt forslag og vil støtte representanten Stig Tore Skogsholm sitt forslag ved eventuell votering. Det kan selvfølgelig... Du har sendt det til meg. Jeg har ikke fått det. Har du sendt det på SMS, eller? Flanellograf, ja. Der kom det. Det sendes nå videre til Kristin. Da sendes det ut. Da skal alle sammen ha fått forslaget som ble referert til fra talerstolen. Det noen flere som har noe til saken i dag? Eller så går vi til votering på de alternativene som ligger. Unnskyld, hva sa... Skal jeg vente litt? Vente litt. Da skal alle sammen ha fått forslag. Trenger vi mer tid? Nei. Da er det sånn at da går vi på votering. Og det gjør vi veldig enkelt. De som stemmer for det omarbeidet forslaget fra representant Stig Tore Skogsholm, de forholder seg i ro, og de som stemmer imot viser med stemmetegn, der stemmes. Det var enstemmig. Da er det sånn at da har vi administrasjonssjefens forslag til innstilling sammen med allerede vedtatt tillagsforslag fra representant Stig Tore Skogsholm. De som stemmer for forholder seg i ro, og de som stemmer imot viser med stemmetegn, der stemmes. Det var enstemmig. Da tar vi mat og er ferdig 10:01. Takk. Ja, det var
Bra, du kom 10 sekunder sent.
Da går vi videre på sak 20, som fag- og timefordeling i grunnskolen i Alstahaug. Jeg vil gjøre oppmerksom... Beklager, sak 19. Det var beklager. Beklager. Sak 19, salg av kommunale boliger på Austbø og Mindland. Jeg vil gjøre oppmerksom på at representanten Hanne Nora Nilsen har fått permisjon, og representanten Arne Langseth er kommet inn i representantens fravær. Jeg har også fått en permisjonssøknad fra representant Trond Johansen klokka 2, som går på jobb. Den innvilges selvfølgelig. Sak 19, salg av kommunale boliger på Austbø og Mindland. Jeg leser formannskapets innstilling. Kommunestyret vedtar å selge Austbø og Mindland skole til høystbydende. Salg skal gjennomføres av eiendomsmegler. Er det noen som har noe til saken? Det var det ikke. Vi går til votering. De som stemmer for, forholds i ro. De som stemmer imot, vi som stemmer tegner, stemmes. Det var en stemme. Sak 2019. Jeg leser formannskapets innstilling, som ganske stor. Les første linje. Kommunestyret i Alstahaug vedtar følgende fag- og timefordeling på grunnskolen i Alstahaug. Er det noen som har noe til den saken? Der ikke. Vi går til votering. De som stemmer for, forholds i ro. De som stemmer imot, viser dem stemmer tegn. Der stemmes. Den var enstemmig. Så går vi på sak 21-2019, som etablering av Newton-rom i kommunale lokaler. Les administrasjonssjefens innstilling. I tillegg til innstillingen, så er det ved en inkurie gjort en glipp. Etter, så da kan vi prøve å få det med. Det her gjør vi bestandig. Sånn at på alle eventuelle låneopptak så gjør vi det bestandig. Og da skal det stå etter forprosjekt, punktum. Avdragstiden settes til 10 år, og administrasjonssjefen får fullmakt til å avtale øvrige lånebetingelser. Det har bare med at kommunestyret delegerer muligheten til å låne penger til administrasjonssjefen hvis kommunestyret går for saken. Og som den er. Og da leser jeg hele forslaget til vedtak med linje som er kommet inn. Altså kommunestyret vedtar å etablere Newton-rom i kommunale lokaler. Kommunen tar opp lån kroner 2.538.250 for etablering av Newton-rom i Kulturbadet i tråd med vedlagte forprosjekt. Avdragstiden settes til 10 år, og administrasjonssjefen får fullmakt til å avtale øvrige lånebetingelser. Lånekostnadene forutsettes finansiert gjennom utleie til Nordland fylkeskommune. Sandnessjøen videregående skole vil disponere Newton-rommet i henhold til en langsiktig samarbeidsavtale. Er det noen som har noe til den saken? Det var det ikke. Da går vi på votering. De som stemmer for, forholds i ro. De som stemmer imot, viser med stemmetegn. Der stemmes. Den var enstemmig. Sak 22-19. Tiltaksplan for mer åpenhet i Alstahaug kommune. Jeg leser formannskapets innstilling. 1. Kommunestyret vedtar forslag til tiltaksplan for mer offentlighet og åpenhet i Alstahaug kommune, og at tiltakene i planen er iverksatt eller iverksettes etter foreslått tidsplan. 2. Kommunestyret vedtar at kontaktinformasjon, telefonnummer og e-postadresse om alle politikere, både faste representanter og vararepresentanter i alle utvalg, offentliggjøres på kommunens hjemmeside så snart det er praktisk mulig. 3. Kommunestyret vil bli holdt orientert om tiltak som settes i gang for å svare på krav om mer åpenhet og mer offentlighet. Til saken, representant Peter Talseth. Vær så god. Ja, ordfører kommunestyret. Dette er en sånn sak som jeg er med på med, sånn, som jeg føler at jeg har ikke helt den fulle hele oversikt over egentlig hva jeg er med og vedtar. Vi har jo, siden vi innførte nedbemanningen i skranken, og det siste alle året, så har det jo vært en betydelig klagestorm
som til og med når helt til oss, eller i hvert fall til oss politikere. Nå registrerer jeg det at rent administrativt, og det er inntrykket litt annerledes, men det er få saker som i hvert fall jeg personlig har mottatt så mange henvendelser om, som ikke fungerer som akkurat tilgjengeligheten for tjenester på kommunehuset. Jeg ser jo liste, og jeg ser jo at det her ser jo tilsynelatende greit ut. Men likevel så vil jeg jo bare uttrykke på godt norsk at man forventer å få svar i telefonen når man ringer til kommunen. Og man forventer å på en måte bli rettledet på en sånn måte at man får hjelp med det man trenger når man tar kontakt med kommunen. Så under forutsetning at det her skjemaet som er laget så elegant innfrir det her, så har jeg jo ingen problemer med å tilslutte med det. Jeg må også si det at jeg har vært med på å tatt ned budsjett gjennom å forenkle resepsjonen her. Jeg ser nå putter vi på kroner igjen for å få oppdatert Facebook og diverse greier. Jeg er litt usikker på hvordan det totale bildet er rundt utgifter og besparelser på det her. Men jeg forutsetter at administrasjonen har det her helt under kontroll, og at de tar signalene på at de tjenester som folk forventer å få når de tar kontakt med kommunen, er mulig å løse innenfor det her. Takk. Andre til saken. Til saken, Magnus Steinholt, Arbeiderpartiet. Kommunestyret, det er jo alltid interessant med sånne reglementer. I punkt 2 så står det at mobil eller telefonnummer, står vel gjerne mobilnummer, og e-postadresse for kommunestyrerepresentantene skal legges ut offentlig. Det er helt ok at man legger ut den kommune-mailadressen min, men jeg er oppmerksom på at jeg har ikke mobiltelefon. Det er arbeidsgiveren min sin mobiltelefon, og jeg er ikke interessert i at den skal ligge på hjemmesiden til kommunen. Så jeg ber om at det her blir stemt punktvis over, sånn at jeg kan få stemt mot punkt 2. Vi kan votere over det punktvis. Det er helt ok. Andre til saken. Vi går til votering. De som stemmer for punkt 1, forhold seg ro. De som stemmer mot, vi stemmer stemmetegn. Det stemmes. Den var enstemmig. De som stemmer for punkt 2, forhold seg ro. Og de som stemmer imot, vi stemmer stemmetegn. Vedtatt mot 3. De som stemmer for punkt 3, viser dem stemmetegn. Nei, forhold seg i ro. De som stemmer imot, viser dem stemmetegn. Takk. Der stemmes. Enstemmig. Da har vi sak 23-2019. Forsøk sammenslåing av Alstøg og Leifjord kirkelige fellesråd. Jeg leser administrasjonssjefens forslag til vedtak. Alstøg kommune stiller seg positivt til at Alstøg og Leifjord kirkelige fellesråd søker kirkerådet og kulturdepartementet om godkjenning av prosjekt, forsøksordning, men felles fremtid for Alstøg og Leifjord kirkelige fellesråd. Er det noen som har noe til saken? Ingen? Da går vi til saken. Representant Peter Talseth, vær så god. Ja, ordfører, det her er også en av de sakene som er litt sånn ullen tilnærming til. Jeg vet vi har en orientering i formannskapet hvor det ble stilt en del spørsmål om hva man egentlig kan forvente av effektivitetsgevinst, eller at man klarer å utøke produksjonen med å slå sammen de her fellesrådene og de tjenestene som sorterer under. Det var ikke noe tydelige svar, for å si det sånn, og det bekymrer meg jo litt. Det er jo en bransje som... Men for å være konkret, så ber om en redegjørelse, takk. Ja. Men for å si det sånn, vi har jo ofte hatt...
eller sett at vi har hatt problemer med å ivareta våre egne områder på rundt kirkegårder og kirke. Og det som er min bekymring, det er at når vi nå slår oss sammen med de kirkegårdene som de har i Leifjorden, klarer vi å opprettholde eller få en forbedret kvalitet på det her, eller hvordan er det der tenkt løst? For jeg ser jo at avstandene, hvis man skal ambulere frem og tilbake, så blir det jo en del tidsspill i det her. Så jeg vil gjerne ha hatt en kommentar fra ordfører eller administrasjon om at det her er en fremtidsrettet løsning som vil gi fortsatt gode tjenester i Alstahaug kommune. Ole Gerhard representerer vel, eller ikke i dag selvfølgelig, men sett vel i fellesrådet på vegne av kommunestyret. Kommunestyret, ordfører, det er sånn at jeg sitter i kirkelig fellesråd, og jeg stemte for det her. Og jeg tror jo at det her, for det første, det er en forsøksordning. Det betyr at hvis man da, altså den skal evalueres om 4 år, og det betyr at hvis man ser at det man går inn på nå ikke er en gunstig måte å organisere ting på, så kan man gjøre det på nytt igjen. Da kan man altså trekke det her tilbake. Og det som er litt av argumentasjonen for å gjøre det her, det er et forsøk på da å samkjøre tjenester sånn at det blir en mer effektiv drift. Derfor så er det også sånn at jeg stemte for det her. Og så er det jo i alle sånne her sammenslåingsprosesser, diskusjoner om det er lurt eller ulurt. Det som har skjedd i denne saken her, det er at på en måte lillebror, altså Leirfjord for å bruke det uttrykket da, de kom til Alstahaug. Det er ikke andre veien. De ønsker en avklaring på, det har holdt på siden 2016 her, og det har de nå på en måte fått klarsignal fra kirkelig fellesråd her i Alstahaug at med knappest mulig margin, at det skal man forsøke på, og så skal det evalueres da. Så det er grunnen det som jeg har lyst til å si til der. Så jeg anbefaler kommunestyret til å stemme ja da, på bakgrunn av hva skal jeg si, det organet som har bestemt det, og det var flertall. Takk. Da har jeg tegnet meg selv. Ordfører, nå har for så vidt representanten Ole Gerhard Rinø, som også er med i fellesrådet, sagt det meste. Jeg skal ikke si så mye mer, men bakgrunnen for det her er rett og slett for det første å sørge for at ressursene strekker bedre til. En av begrunnelsene i sin tid for å starte prosjektet var det at Leifjord kommune, vi har jo kirkeverget. Kommunestyret har egentlig ikke noe myndighet til å overprøve eller gå inn i fellesrådet. Vi delegerer, bemidler fellesrådet med penger. Så er det nå hvem eier kirken, og hvem eier grunn, og hvem eier, og det er litt sånn vanskelig å forstå, og det har jeg selv sett i fellesrådet og fått en, etter hvert en inngående kjennskap til det. Men kirkevergen har jo en type administrasjonssjef-rolle innenfor budsjettet som de har, og utfordringen i Leifjorden var blant annet den at de hadde å ansette en kirkeverge i 100% stilling i Leifjord var vanskelig, så de drev vel og søkte etter 50 eller 60% stilling i sin tid, hvis det ikke husker helt feil. Og som kirkeverge så har du også budsjettansvar, økonomiansvar og personalansvar. Og samler det her er fornuftig. De har gjort det på Herøy og Dønna. Og jeg oppfatter at det har vært en god sak. Jeg tror det her er en god sak. Og så er det jo sånn at vi overfører jo selvfølgelig midler til kirken gjennom budsjett. Der kan vi også følge med bruken av pengene fra kommunestyrets side. Men innenfor det budsjettansvaret så er det kirkevergen som styrer den daglige driften i fellesrådet. Og da selvfølgelig sammen med fellesrådet som er styrer. Takk. Flere til saken? Ingen? Vi går til votering. De som stemmer for forslaget. Forhold seg i ro, og de som stemmer imot, viser med stemmetegn. Der stemmes. Det var en stemme. Ja, da var vi for så vidt ferdige med sakslista, men vi har en som vi spiller inn her i begynnelsen, en
et forslag til uttalelse fra kommunestyret, som sendt ut til kommunestyrets medlemmer i morges, som da høring til til Nord Universitets struktursak. Forslaget sendt rundt, og jeg tenker at vi tar en debatt rundt det, eventuelle endringer eller tillegg. Jeg legger frem forslaget til vedtak i sin helhet. Eventuelle endringer eller tillegg prøver vi å justere hvis det noen som har noe, for å presisere det. Stig Tore Skogsholm, vær så god. Jo, takk, ordfører. Jeg synes det en god uttalelse som blitt skrevet. Det imidlertid et element som jeg godt kunne tenkt meg at vi har fått flettet inn. Jeg kan lese det i sin helhet. Jeg foreslår å legge til uttalelsen. Jeg har også skrevet hvor jeg foreslår at den ligger, så får vi ta stilling til det. Statsråd for høyere utdanning, Iselin Nybø, legger til grunn at det vil være økende behov for å heve voksnes kompetanse, og at flere kandidater vil være i en livssituasjon med behov for å ta utdanning i nærheten av der de bor. Dette er momenter styret i Nord Universitet ikke kan overse. Det er jo altså sånn at vi har to typer studenter. Vi har de som kommer rett ut av videregående, og vi har dem som voksne, som har etablert seg og som har levd et liv før de finner muligheten til å studere, og i Nordland så har vi ikke råd til å bare fokusere på en av de grupperne. Vi må ta utdannende befolkning vi har. Vi må ta et stort hensyn til dem. Vi har hatt enorm glede av de nesten 200 sykepleierne som har blitt utdannet. De aller fleste av dem kom ikke rett ifra videregående. Og det er et moment som jeg håper at kommunestyret kan ta inn i denne uttalelsen, som ellers var fin. Takk. Bare et spørsmål. Jeg vet ikke om du presiserte hvor den... Ok, takk skal du ha. Vær så god, Arne Langseth. Ja, ordfører, for innledningsvis sier at jeg synes det var en veldig god uttalelse. Jeg har lyst til å si også det at det som nå skjer på hele Helgeland, er jo at kommune for kommune går inn og ser på hvordan har utviklingen vært for vår kommune, for våre skoler, våre sykehjemmer og så videre, med hensyn til rekruttering de siste årene. Og i forbindelse med denne høringsrunden, som jo egentlig dreier seg om en studiestedstruktur for fremtiden, så er det blitt løftet frem mye dokumentasjon om at den fusjonen vi opplevde fra 1.1.16 har gitt et negativt resultat for hele Helgelandsregionen. Jeg er derfor veldig glad for at vi kan enes om en uttalelse som er så tydelig og sterk som det som ligger i det forslaget som er nå. Og jeg har heller ingenting imot det tillegget som kom fra representanten Skogsholm. Jeg sitter jo også i en posisjon der jeg er klar over at samtlige tre regionråd på Helgeland ønsker å legge frem en felles uttale som inneholder hovedelementene i det som kommer fra de her kommunene. Her står alle 18 kommunene, også Rødøy, sammen om å gi et sterkt signal tilbake til universitetet og for så vidt indirekte også til departementet. Og jeg er overbevist om at med det forslaget som ligger på bordet her, så vil Alstahaug kommune sine krav så godt som uten store endringer komme med i det som blir den felles uttalelse fra alle 18 Helgelandskommuner. Må jo bare få lov å skyte inn at representanten Arne Langseth har da skrevet forslaget som ligger her. Han har da jobbet med det her i helga. Men jeg er veldig glad for at Arne Langseth har gjort det her, for han er da også samtidig med på å skrive forslaget som kommer fra de tre regionrådene, som blir større, men de momentene som er med her er for oss i all større viktig å få med videre. Peter Talseth, vær så god. Ordfører, jeg slutter meg til det at Arne har gjort en god jobb her.
Det er en god uttalelse. Det jeg egentlig ønsker bare å tilføye, det er at jeg synes også de enkelte politiske partiene i Alstaug kommune burde skrive, sende egne høringsuttalelser og sende med. Vi ser det voldsomt trøkk rundt det her i blant annet i Trøndelag, og jeg synes at vi burde være bevisst på at vi følger opp og lokalt i partiene. Takk. Vi tar med oss den henstillingen. Da er det sånn at vi har et forslag som er lagt frem av ordfører, og så har vi et forslag, tilleggsforslag fra representanten Stig Tore Skogsholm. Vi tar tilleggsforslaget først. De som stemmer på tilleggsforslaget fra representanten Stig Tore Skogsholm, de forholder seg i ro. De som stemmer imot, vi stemmer stemmetegn, der stemmes. Det var enstemmig. Da tar vi uttalelsen i sin helhet med tillegget fra representant Stig Tore Skogsholm. De som stemmer for, forholder seg i ro, og de som stemmer imot, viser dem stemmetegn, der stemmes. Det var også enstemmig. Da tenker jeg at vi fyller kaffekoppene våre, tar 3 minutter, og så får vi orientering om pågående prosjekter i Alstaug kommune. Vi hever møte ved bygg og eiendom. Vi hever møte i 3 minutter.
skulle du bare snurre film. Da gir vi ordet til bygg og eiendom. Vær så god, da skal dere bare starte. Ja, vi har bare veldig kort orientering om de pågående prosjektene, status akkurat nå. Risaten sykehjem, der jobber vi videre. Vi har fortsatt dialog med Husbanken og Fylkesmann om siste utformingen av fellesarealene og gangene på sykehjemmet, men de positive til prosjektet, og Husbanken har sagt at de positive nå. Nå det egentlig bare Fylkesmann vi venter på. Så det har ikke skjedd så mye siden sist jeg stod her. Men jeg har tatt med en oversikt over påløpte kostnader hittil, for det tror jeg ikke jeg hadde med sist. I 2017-2019 så det altså 25,1 millioner. Men tomtekjøp jo 16 millioner av de. Så det infrastrukturprosjektet med planlegging av vei, vann, avløp, omlegging av med rundkjøring der, til 3,8 millioner. Og så det selve forprosjektet på sykehjemmet som ligger inne med 6,1 millioner. Ja, det vel det som jeg ser om sykehjemmet foreløpig. Hvis det gjelder infrastruktur, så kan jeg ikke svare. Nei, det Comtex jeg har da. Ja, det hjalp bare den summen, 3,8 millioner. Var det bare planlegging, eller var det jobben? Jeg ikke sikker, for der de kostnader som ligger på infrastrukturprosjektet til Comtex. De kommer opp, ja. Ok. Det kommer som en sak fra formannskap. Til formannskapet. Neste formannskap. Ja. Ja. Takk. Det går på økonomi, så det nok sannsynligvis en formannskapssak. Vær så god. Bare fortsett. Da fortsetter vi med Haugerud omsorgsboliger. Det var spørsmål om sist om kostnadene der. Kalkylen fra Stein Hamre arkitektkontor er 35 millioner. På 10 omsorgsboliger. 10 enheter. Ikke 16, for det 10 som er planlagt på Haugerud nå. Og det 16 som ligger der, vet jeg ikke. 6 millioner det moms, og så det 15 millioner tilskudd, og resten da låneopptak. Da har vi gått etter det siden sist. Og status fortsatt at Husbanken positiv, og søknaden åpne, og vi venter på rammetillatelse og arbeidstilsynets godkjenning. Sandnes barnehage, der jo forprosjektet ferdig nå. Det var vel en sak i formannskapet nå nylig, men skulle bare si at ja, det jo fremmes med en egen sak da, om at det utsettes. Det tar vi ikke nå, men i hvert fall det jobbes ikke noe mer med det prosjektet nå. Men vi har i hvert fall summert kostnadene som påløpt så langt. Og da vi på 4,7 millioner fra inkludert av prosjektet i 17 da, på 500 000. Ja, og så vi da på skolekursen. Struktur da, altså sentrumsskolen. Det her jo URA, så vi har vedtatt at vi skulle begynne med. Det mangler to klasserom der, og nå har vi fått tegnet det, og hvis dere ser, altså bildet øverst sett sørfra, der det påkoblet den modulen som står i skogen. Det gir driftsmessige store fordeler for oss. Og det nederste bildet fra veien da. Vi har fått det beregnet til 14 millioner,
Vi får beskrivelsen, det er for så vidt innenfor. Det er med moms, og det er inklusiv læreplassene og heis. Så vi holder oss innenfor den rammen som vi har antatt. Men vi legger det ut på Doffin i løpet av en uke eller to. Vi får beskrivelsen tilsendt i dag. Det neste er jo bjørnekjønnet som vi har vedtatt å gå i gang med, og det er vel akkurat sendt tegningen dit et nå, sånn at vi er i gang. Her er jo den store oversikten da på økonomien. Vi har jo vedtatt da i økonomiplan 41 millioner, i tillegg til 18 millioner da på påkostning, nei, 10 millioner på påkostning, 18 millioner på drift. Det vil si, det er bare et vedtak på 2 millioner per år i 4 år. Vi har altså en mangel på vedtak her på de tiltakene som vi har beskrevet tidligere, på nesten 11 millioner. Så der må dere være klare over at vi kommer ikke i mål med det vi egentlig har beskrevet uten de pengene. Men det er sagt før. Så er det halv, og det ble jo vedtatt at vi skulle, altså vedtaket sa vel at vi skulle gå i dialog med videregående og fylket og se på et mulig samarbeid med dem. Vi har hatt masse arbeidsmøter og har egentlig til punkt og prikke fulgt de kravene som fylket har satt på hva som skal til for at de skal inngå et samarbeid med oss. Prisen ble 95 millioner. Nå er det kanskje sånn at noen har sett for seg at en sånn halv kanskje skulle gå an til å få til for en 30-40 millioner, men det er ikke mulig. Vi kunne kanskje ha kommet ned på pris her da, på en sånn halv, men da kutter vi muligheten til samarbeid med fylket, sannsynligvis. Jeg vet ikke, men jeg fikk beskjed for 14 dager siden om at det ikke er i plan for neste år. Og jeg vet ikke hvordan de jobber på fylket med sånne økonomiplaner, så jeg vet ikke hvor den ligger. Men de har tegninger, og de har hatt møter, og, så jeg føler at vårt arbeid er gjort, i hvert fall, så langt. Ja. Ja, jeg registrerer jo at kostnadsrammen på denne halden er beregnet til 95 millioner. Kan du si litt om de kravene fylkeskommunen har satt til innholdet i den halden? Ja, det er styrkerom. Det er styrkerom og spinningrom og garderobeforhold. Det er lager, det er ja, sånne type ting. Du kunne få det helt nøyaktig hvis dere ønsker en skikkelig detaljorientering, så kan jeg det også. Men det her er det som de må ha for å ja, gå inn i en sånn samarbeidsavtale. Altså at de enten er med på et beløp, eller at de binder seg for en langtidsleie. Spørsmålet, det er ikke et enkelt spørsmål, men det kan dere ikke forvente. Hvor mye, altså hva kan man anslå at vil bli det endelige kommunale låneopptaket for å begynne med det. For 95 millioner er vel inkludert både moms og før du har fått tippemidler, og så er det en betydelig innsats vi håper skal komme fra fylket. Altså, i og med at vi har ganske mange prosjekter, så har jeg valgt å ikke gå noe videre med det før at vi vet hva fylket er med på videre. Så det har vært viktig for meg å få en eller annen slags, ikke vedtak, men et eller annet, hvordan går de videre? Før at man kunne begynne å dra inn hva som er tippemidler, hva som kan være. Altså, så det har ikke vært å jobbe mye mer med det, men det går an til å få telle også. Jeg tror han, ja. Ja, heisan. Tilbake litt til det her skolen, der, Ura skole, hvis det er greit. Det var et, ja, jeg ser at det står oppført heis. Er det på grunn av den der røstingen der?
Takk. Nei, det er, altså, det er krav om universell utforming, og de har ikke heis opp til andre etasjen. Det ble laget en sjakt til heis, men det ble ikke bygd i 96. Det var vel for at man kunne ha en sånn der at det var tilrettelagt for heis, men det ble ikke installert heis. Så det er vanlig universell utformingskrav som er i planbygningsloven. Ja, det var bare et kjapt oppfølgingsspørsmål når det gjaldt det som vi skal bestemme hallen. Altså, jeg vil bare si at det vil nok antagelig være veldig nyttig for kommunestyret å få en sånn indikasjon ved neste korsvei, at dere bruker litt tid på å faktisk prøve å finne det tallet for. Er det et moderat tall, og da ser du får veldig mye for pengene, og du kan få et veldig, en god synergi og en vinn-vinn med fylket, så jeg tror nok at det vil være bedre vilje i kommunestyret til å gjøre det i en presset situasjon, enn hvis vi får en veldig stor egen regning her, for det, vi må være realister. Ja. De øvrige prosjektene som vi driver med, det er da på sykehjemmet så holdt på vi, nei, ja, digitalt mottak stod. Det var jo litt dere var inne på i stedet henne her med å legge ned mottaket. Og i den forbindelse så ble det vedtatt at vi skulle bruke 600 000 på å lage til kontorplasser, sånn at man kunne ta imot, altså følge med på inngangspartiet allikevel. Men i og med at det er noen brandforskrifter som slår inn her, så har vi ikke så veldig muligheter til å gå i gang med det, uten at vi har de midlene som skal til for å brandsekke eller lukke brandavvikene på rådhuset. Så det var laget en sak til budsjett, altså i budsjettarbeidet i fjor, og det ble, vel, eller det ble ikke vedtatt da. Så vi sliter litt med den. Og så er det kontormoduler og sykehjem. Det er litt flere ting inni det. Det er brandsikring av sykehjem, og det er gamle sykehjemmet da. Så det jobber vi med. Og så er det Folksvei, og det er jo noen av de brannene i fjor, og vi er i gang med å skal sanere det. Vi ønsker å bruke forsikringspengene til å få det sanert. Og så lagte det et prosjekt der vi går i gang med, eller går sammen med helse, og så ser på det totale behovet som faktisk er ute på både, altså både utleieboliger og omsorgsboliger og den type ting. Så det jobber vi også med. Og så er det Harhusbruksboliger. Og det er noe som ligger i økonomiplanen til neste år, og det håper at det ikke blir dyttet på, for det er et veldig behov. Ja. Så totalt så jobber vi med prosjekter på 600 millioner. Nå ble jo Sandnes barnehage utsatt litt, så da er vi bare nede på en halv milliard. Men vi tenkte kanskje det var på sin plass å gi en liten orientering om akkurat det her. Og den kontinuerlige driften, den jobber vi med hele tiden. Så hvis det var noen flere spørsmål, så... Korte spørsmål. Ingen korte spørsmål, da var det glassklart. Tusen takk skal dere ha. Takk for en god orientering. Da er vi kommet dit at vi sier takk og farvel og vel hjem. Og så møtes vi igjen allerede 13. juni på Kulturbadet. Kyrre.